Bare tulla, Nick har selvfølgelig full rett til å mene hva han vil om spill, og han i mine øyne en av Norges aller, aller beste anmeldere. Det helt greit, Nick, at du og jeg uenige. Det sånn det skal være i spill også. Så kan dere i stedet kose dere med starten på Kena, Bridge of Spirits. Spirit, do you need help? You know nothing of suffering. This is my home, my village. Turn back, spirit guide. Oh!
saw him here somewhere. Where did he go? Thank you.
Yeah, that is about that.